Det sier ofta at protestantene kom ut ur katolisismen. Eller vi vet, katolisismen til den eldre formen av kristendom, sier de. Nei. Katolisismen er den falske formen av kristendom. Protestantisk trygg, frelsande trygg, altså du vet, det sanne evangeliet, det ble ikke født i katolisismen. Det ble født av Guds åre og bæra Guds åre. Katolisismen, det eneste du kan sammenlukne henne vid, det er en ovn. En ovn. Hvis vi ikke var kommet ut ur henne, så hadde vi vært brent ui henne og sammen vi henne. Vi kom ut ur ovnen. Hva gjør dere til Guds bad? Det bærer Guds år, evangeliet. Jeg ble løyder i kyrkje som smadranker. Hva sånn det i kyrkje? Sundagsskolen klokken 2 og i møte kvalitet. Alt godt vi tog. Men jeg var ikke pette frelster før jeg ble frelster som 15 år gammal. Det var ikke kyrkjen som frelste meg. Det var helt ikke misjon som frelste meg. Det var Guds år. Prætikan av gledebådskapen. Det var Guds års sannløyge. Året om krossen. Jesu fullgjørda verk, som jeg hørte om, og som jeg tror jeg tog imot det. Og takka i Jesus personliga för frälsarna. Från min hjärta, tror jag han i min hjärta. Och tog emot honom vid min vilja och hjärta. Ta blev vi frälstor. Det är inte kyrkna gärna. Ongen blev frälstor av kyrkna. Heldur ikke i jøgn og kyrkna. Bære jøgn Guds år. Så er du kyrkja Jesu Krist bæra vid hans vittner. Hva er en kyrkja til en saunaver av folket som vittner Jesu Krist, som bo hans gledebådskap. Vi læra kon annan, vi minna kon annan og boa for i omheimen gledebådskapen. Og så er det leksta træt, så er det være fløyre frelst, vi og av gledebådskapen. Vi frelser ikke. Jesus frelser, Høylig Anden frelser. Han, Høylig Anden, kallar vi årene, vi gledebådskapen, til krossen, til Jesu fullgjørda offer, at trygg var hans fullgjørda frelseverk og Golgata krosset 4 kvann ønstakka, og så løsne vi at det frelst, ta det gjerra til. Og igjen, hva gjør det kyrkjan, eller hva gjør det misjonshuset, eller hva gjør det baptistasaleren, eller hva gjør det evangelisteren? Han boar i gledebådskapen. Folk kommer i et hus, et Guds hus, og her lever Guds år, og til vet du, de må finne Jesus. De må finne Jesus. Har du funnet han, så har du funnet livet. Så er du frelstur. Han som hever sonen hever Guds. Han som hever sonen hever liv, han som ikke hever Guds son hever ikke liv. Først i Johannes brev 5, 12 og 13. Hatt det. Vi skulle få kraft etter at halvtje anden kom i vrokken, og vi skulle være vittner hans herre. Jesu Krist altså. Bæg og Jerusalem, til Samaria og at itstu enda mørskun i gjerrernar. At itstu mørskun gjerrernar. Itstu pørstun gjerrernar. Gjerninger Apostlene 8:8. Ja. Paulus frelste jonkan. Han bor i gledebådskapen. Ute av torgenen og i skolen og i forskjellige husen og i heimahusen. Inni tja falskje. Her som året ljøa inni tja Cornelius og prætka i Petter.
Og de hørte året, og medan de hørte året, fell anden. De hørte året, medan de hørte året, fell anden av de som hørte. Og de ble frelst, de ble endrefødt. Tog jeg de tro, det hendte noe ut av dem. Ja, de tog imot det. Heilig anden kom så inn og fylte deg. Halleluja. At det altså det. Amen. Så det øyla bort. Det øyla dum. Kokk bort. Drøn ør i høttenen. Tid som snakker om andlig attergransking. Tid snakker man finna det kan rødt, finna det kan sjálv. Hvis tunn alvarstrong ikke gonger opp til Jesus, så god nøye til en klodde. God nøye til en kavhøyden lorstor. Tunn alvarstrong skal genge opp til Jesus. To og han. Du ikke bruk for nøkron øren. To og han. Ja. Og høyla anden ut her. Og tjat her. Ja. Det er alt som du har bruk for det. Og dette er en øyelig forvirring som ganger fyrir seg det vi i sånne her Hebrew roots. Det er kokbort. Altså, vi og Abrahams avkomme jøkken Jesus. Galaterbrev 3 sier okkur det. Adeltan kapitlen lesan Galaterbrev 3. Jøkken Krist vi arvingar Abrahams. Vi kommet inn og ta vintrei. Det ikke vi attergranskning å gjøre. Det ikke vi for å studere hebraist og lete det i skjall og bia og telja beter og hva søren var det og gjøre pøylagrunnsferie nekker som helst. Hvis noen denne ferie. Det vil god slett ikke. Nei. Tu erst Abrahams arvinge og avkom. Og baden Abrahams, hvis vi tar trygg Abrahams, og jøkken Krist vi planta inn i vintreie som Israel. Det vi. Og det kunne vi være her i fargen. Vi kunne genge i førskar hikke hvor bottene av gommuskaven spøyta. Og etta fisk. Og grint og hva var det. Og omgang for til Israel. Ikke då et år av hebraiskon til lukka fort. Til åndja sida. Og så skal alt finnast opp av nudjon. Nei, åndja rett. Guds navn ikke en gang rett. Og vi kunne ikke sige Jesus, vi skulle sige Yahushua eller et eller annet. Så det så nekve former, du vet, hver lutle balker hever så en form. Og så sier de, Javi og Yahua og dudd. Nei. Han er Jehova. Og Jesus er det Jesus. Nudja testamentet skriva griskun. Paulus skriva i Nudja testamentet griskun. Og han skriva ikke Yeshua, for han skriva i Jesus. Han skriva i Jesus. Det Jesus griske formeren 4. Yeshua. God brukte grikst ta til å skriva Nudja testamentet vi. Og skriva du, og jeg snakker ikke alltid om tøl. Hvorst du at Jehova skriva du til å hebraiskon, til du så telvirjo av bøkstavene som stand her. Hvorst hva tel du først? Hun rettlo 8. Hvorst kvui? Til de her 30 personer. 8. Dum. Færen, sonen, halve anden. 12 Jehova. Jesus Jehova. Halve anden Jehova. Færen Jehova. Teker du så Jesus IESOS XRESTOS av griskon. Jesus Kristus. Pluss at du tar saman talvirja. Du varst hva du varst? Ikke 274, du varst 884. Varst du hva?
Så han upprisen för himmels. Tjejen fjärs han nekka fullkommen, Jesus var fullkommen, men 8-tal mestjer en nudj byrjan. Han var fullkommen, han kom fullkommen, levde syndafritt liv, synd fanns det ikke i honom, han døy, røys opp, og han fikk en nudja, altså han førte i rom, opp i himmelen, tog hans tal 808. Hva skal nudja fans mestjer? Evanløgjen, nudju mestjer, evanløgjen, og himmelen. Ja. 6 talmansits, Antikrist 660. Jesus Kristus av griskun 808. God har enda brukt grikst og et høyemål. Men god valgte jeg bruka det da, tog jeg til var hønsmålet. Hva er hønsmålet i det? Er det grikst? Det er engst. Engst. Og det har funnet fullt av god innblåstun kåtun og i King James-bibelen. Jeg har ikke kannet det negv, men jeg har sett det, onker snakk om det, og det ser rattelige drivnaturligt. Til øyne vi at du hoppar så snakka bøkstav, kan godt hoppa 24 nekva en bøkstav, for du tjøkken alle bibelene, så finner du kåter i her, hemmelige kåter. Det finner du bare i King James-bibelen. Ikke i NIV, NASB, Jerusalem, ESV, alt annet bras. Ikke inn i eia. Hatta finnes bare i Guds røynebøkken. Ja. Jesus Kristus, 808. Så at Jesus øyde Jesus for mer. Han kommer omgang til øyde Jeshua. Ikke utan jeg bor i Israel. Og skulle du vittna for jøden, så er det snakk om Jeshua. Men snakk ikke for høytningen, altså ikke jøden, om Jesus, så er det Jesus Kristus. Og snakk ikke om god, så er det han god. Når kan du til et arabisk land, så er det god omgang til alle. Nei, det skulle bare finnes jo at han er det god, God. Er det nok ikke engst vi tar? Jeg får ikke snakke vi tar om alle. God. Og spyrir jeg deg som for alle, hva de halde om alle, når jeg til fæne sjálfur. Alla kunde simpelthen tekka avhøtta, blekkana på lamman, brennana på alle. Alla er ikke den samme som Jehova, til kvarsøyn, fullstendige som dæver og nått. Gjør så vel.